President, norsk landbruk historisk knyttet til tradisjonelle borgerlige kjerneverdier som respekten for eiendomsrett og til å utnytte sin egen eiendom. Og bonden i Norge har vært en viktig del av det historiske fundament for samfunnet som vokst frem, og ikke minst en bidragsyter til det moderne velferdssamfunnet. Det disse verdiene som også ligger til grunn for de anførslene, merknadene og forslagene som vi har i landbruksmeldingen. Jeg skal ikke gi meg inn på å karakterisere den meldingen som lagt frem fra regjeringen. Det har veldig mange andre gjort. Det har de gjort på sterke måter. De har snakket om en skillevei for norsk landbruk og kalt det en skjebnetime, og at utviklingen må bli annerledes i de kommende årene. Men det nok her, president, som i mange andre saker, at det de kritiske, sterke røstene som blir best hørt. For det sånn, president, at mye bra i norsk landbruk. Produktiviteten høy, produktene gode, det finnes lønnsomhet, det finnes pågangsmot, og man ønsker investeringsevne. Undersøkelser viser at mange ønsker å bosette seg på bygdene og jobbe i landbruket. Det derfor et betydelig potensial, president, for økt verdiskaping, for økt lønnsomhet og for økt produksjon ut fra de ressursene vi har. Og det heller ikke sånn at det eksisterer en fullstendig uenighet mellom regjeringspartiene og Høyre om veien videre. Tvert imot, i en del sentrale merknader så står man samlet. Men vi har tatt inn over oss den kritikken om for mange målsettinger og kryssende virkemidler som finnes i landbrukspolitikken. Og derfor så har vi i vårt alternativ understreket et hovedmål, nemlig økt lønnsom produksjon. Og vi mener at for mange målsettinger som ikke følges av målrettede virkemidler, skaper dårligere vilkår enn nødvendig for den aktive bonden. Enten han driver smått eller stort, enten han driver her eller der. Det å rendyrke virkemiddelbruken ved en klarere produksjonsprofil viktig for økt lønnsomhet. Og forbedrede vilkår for aktive bonde et stikkord for vårt alternativ. Og derfor mener vi at budsjettstøtten må vurderes for å se det opp mot en økt produksjon, en bedre lønnsomhet. Virker tilskuddsstrukturene hensiktsmessig? Det noe som bør forandres på? Virker kvotebegrensninger og konsesjonsgrenser for produksjon, både for enkeltbruk og samdrifter, hensiktsmessig? Bør de fjernes? Bør de endres? Jeg tror, president, at landbruksnæringen både i sentrale strøk og i distriktene trenger mer fleksibilitet når den aktive, den kreative og den innovative bonden i fremtiden skal utøve sin virksomhet. Og vi snakker om 10 år fremover. Denne fleksibiliteten regelverket selvsagt en premissleverandør til. Og får vi et lønnsomt og levedyktig landbruk, så får vi også en økende grad av produksjon, og vi får en bedre selvforsyning. Men i selvforsyningen og i den diskusjonen så tror jeg flere faktorer enn jordbruksproduksjon bør inngå. Sjømatressursene viktig for Norge, og jeg tror at diskusjonen om importerte innsatsfaktorer også en mer teoretisk konstruert diskusjon. Det gjelder da for eksempel kraftfôrproduksjon. Så tror jeg det slik, president, at for å få til økt produksjon og økt lønnsomhet, så det i jordbruket, som i all annen næring, viktig med investeringer for å forbedre produktivitet og effektivitet. Økt lønnsomhet det som ligger i bunnen for å bedre investeringsevnen. Men også tiltak på skattesiden vesentlig i en slik sammenheng. Og vi har foreslått, president, i våre budsjett og i denne meldingen, flere tiltak. Det går på formuesskatt, det går på arveavgift, det går på investeringsfondordninger for å få opp investeringsevnen. Og disse skattetiltakene konkrete virkemidler som ville gi aktive bønder en tro på at målsettingene om økt produksjon ville være noe annet enn bare målsettinger. Og jeg tror her ligger noe av knuten. Det må følges av konkrete virkemidler hvis man skal skape fremtidstro, hvis man skal skape pågangsmot, hvis man skal skape optimisme hos landbruket. Og i en slik sammenheng så også eiendomsstrukturen, både i jordbruk og skogbruk, viktige elementer for å utløse potensialet for økt lønnsomhet. At 40% av areal i drift leiejord et talende eksempel som ikke trenger å utdypes. Og vi foreslår også derfor i meldingen en rekke dereguleringer på eiendomssiden. Om delingsforbud i jordloven,
oppheving av prisregulering på landbrukseiendommer, om boplikt, om innskrenkninger av odelskretsen. Jeg mener at dette sammen med våre forslag om endret beskatning ved salg av landbruksvirksomheter, altså fra personbeskatning til kapitalbeskatning, også er tiltak som vil bidra til omstruktureringer som kan gi bedre agronomi, bedre avkastning, økt produksjon og forbedret lønnsomhet. Så er det et gjensidig avhengighetsforhold mellom råvareproduksjon av mat i jordbruket og norsk mat- og drikkeindustri, som er en betydelig næring. Og her er importvernet sentralt. Og la meg si med en gang at når saksordfører sier at opposisjonspartiene, og også Høyre, vil ta vekk disse stolpene som norsk landbruk er bygget på, altså importvern, markedsreguleringen og jordbruksavtalen, så må jeg gjenta enda en gang at dette er faktisk ikke riktig, men vi vil ha innretningen på en annen måte. Og importvernet er sentralt for norsk landbruk. Og jeg gjentar, vi vil ikke fjerne det, det er en myte. Men vi må forholde oss til den konkurransen vi ikke kan unngå. Og det er et faktum at norske landbruksprodukter i butikkene møter konkurranse fra for eksempel importerte bearbeidede landbruksvarer med lave tollsatser. Dette er utfordrende, ikke bare for matvareindustrien, men også i enden for bøndene som produsent. Og ønsket om en stadig høyere tollbeskyttelse og bruk av det såkalte handlingsrommet er et tveegget sverd som til slutt kan slå tilbake på produksjonen. Og det ønsker vi ikke. Vi ønsker tvert imot å se på overganger som gjør oss rustet til de endringene som man vet vil komme innenfor en 10-årsperiode, gjennom handelsavtaler, gjennom WTO-avtaler. Det bør vi forberede oss på, og vi bør forberede oss på det konkurransemessig. Om markedsreguleringsordningen så har mye vært skrevet og sagt. Vi ønsker en mer uavhengig ordning, hvor aktørene stilles mer likt når det gjelder innsyn i markedet og det å kunne ta beslutninger som påvirker konkurranseforholdene. Samvirke har vi ikke noe imot. Vi har ikke noe imot markedsregulering. Vi tror det er nødvendig, men det er måten det innrettes på. Det samme gjelder jordbruksavtalen. Jordbruket kommer til å være en næring som er avhengig av budsjettstøtte. Innholdet i den budsjettstøtten må diskuteres med jevne mellomrom. Men vi har fremmet forslag i denne innstillingen om å se på dette instituttet i sin nåværende form. Tjener det hensikten, og kan vi se på det i en mer direkte budsjettmessig sammenheng. Jordvern er et sentralt tema i landbrukspolitikken. Det har også vært det i de strandede forhandlingene mellom regjeringspartiene og Kristelig Folkeparti. Høyre står sammen med Kristelig Folkeparti om å beskrive viktigheten av å ta vare på matjorda. Vi har ikke gått inn på lovfestingsforslaget til Kristelig Folkeparti, ikke på grunn av at vi ønsker å bygge ned matjord, men fordi at vi ønsker å ha åpninger for viktige samfunnshensyn til for eksempel utbygging av infrastruktur. Og det tror jeg vi kommer til å trenge, slik at når en skal se på, og når Kristelig Folkeparti også skal se på et lovendringsforslag, så bør man nok gå veldig inn i det. Men jordvern er viktig, men like viktig, og det har jeg vært inne på flere ganger, er at den totale jorden som vi har, blir brukt på en riktig måte, og at vi legger opp til struktureringer som gjør at mer jord kan bli brukt på en riktig måte til mer produksjon og til mer lønnsom produksjon. Og da har det med eiendomsstruktur å gjøre, det har med endring av reguleringsregimet for selve produksjonen å gjøre, og det har med stimulering av tiltak for drift å gjøre. Så skjønner jeg, behovet fra regjeringspartiene i denne debatten for å sette søkelys på alt det man mener ikke kommer til å virke av de alternativer som kommer fra Høyres side. Slik jeg oppfatter det i pressen, har oppfattet det ellers, så fremtrer det som en helt klar avledningsmanøver fra de indre problemer som finnes mellom regjeringspartiene
i denne sammenhengen. De skal jeg ikke gå nærmere inn på, de får man ordne opp i selv. Jeg nøyer meg, president, med å fremme de forslagene som vi har tatt opp i innstillingen. Da har representanten tatt opp de forslag han selv omtalte. Det blir åpnet adgang til replikkordskifte begrenset til inntil 3 replikker. Den første replikant er representanten Terje Aasland, og deretter representanten Alf Egil Holmelid. Aasland, vær så god. President, Høyre synes jeg har en utydelig landbrukspolitikk. Den ble ikke mer tydelig nå, men det er mulig en kan få noen klarheter i det. Høyre er svært utydelig når det gjelder markedsregulatorordningen. Det eneste de er veldig sikre på, det er det Flåtten selv sa, president, når de la fram sin alternative landbruksmelding. Det var at Tine skulle fratas rollen som markedsregulator. Der er de altså svært tydelige, men utydelige på hvilken modell som skal gjelde. De er også svært utydelige, president, på hvordan de ønsker at importvernet skal brukes i forhold til å utvikle norsk matproduksjon. Så det kunne vært greit å få presisert de 2 områdene. Det siste feltet, som er en sånn gjenganger fra Høyre, det er jo at de tar med den ene hånda og gir med den andre. Og nå har de frembringer det med å gi med skattelette. Cirka 800 millioner. Ikke alt vil komme næringen til gode, men de kutter hvert år i statsbudsjettet 2 milliarder kroner. Hvordan kan det skape mer lønnsomhet og mer produktivitet i landbruksnæringen? President, jeg bruker mitt minutt til å svare på markedsreguleringen og importvernet. Jeg skjønner at dette med markedsreguleringen har vært vanskelig for regjeringspartiene. Vi har satt fingeren på et problem. Regjeringspartiene vil ikke delta i diskusjonen om hvorvidt dette er et problem eller ei. De svarer oss med å si som så at dere har ikke noen ordning. Dere har ikke noe fullstendig opplegg. Nei, det er helt riktig. Vi har beskrevet et problem, vi har beskrevet en vei, vi har foreslått for Stortinget, president, at regjeringen kan se nærmere på det og komme opp med forslag ut fra vår problembeskrivelse. Når det gjelder importvernet, så tror jeg ikke det er noen av oss som vet hvordan dette vil virke i fremtiden. Vi har sagt tydelig at det er en stolpe i norsk landbrukspolitikk, ja, men vi må forberede oss på endringer, og hvis representanten Aasland ønsker at jeg skal beskrive de endringene, så blir det ikke anledning til det nå, for tida er ute. Neste replikant er representanten Alf Egil Holmelid. Deretter representanten Irene Lange Nordahl. Holmelid, vær så god. President, det er interessant å observere ulikheten i retorikken til representanten Trældal og representanten Flåtten, men vi konstaterer jo at retningen på politikken er den samme. Men mitt spørsmål er som følger. Vi har vært inne på markedsreguleringsordninger som ikke Høyre vil gå noe særlig inn på sitt alternative forslag, men jeg har et konkret spørsmål. Hvis du tar markedsreguleringsansvaret bort fra landbrukssamvirket, hvem skal da ta ansvaret for en eventuell overproduksjon, sånn som vi ofte har hatt i Europa? Flåtten, vær så god. President, det har vi sagt at vi ønsker et uavhengig markedsorgan. Og så angripes vi fordi at da kan ikke et slikt organ gjøre det og det og det. Selvsagt kan det gjøre det, president. Det spørs jo hvordan vi innretter dette instituttet. Samvirket skal selvsagt være med. Andre aktører skal være med. Vi må ha inn profesjoner som kan dette. Og jeg ser ingen problemer i at man får instituert en ordning hvor man ser markedet fremover, kan balansere det, kan gjøre det som er riktig for at produksjonen i Norge, landbruksproduksjonen, kan fungere best mulig. Og da har jeg tatt igjen de 10 sekundene jeg var over sist, president. Da er det balanse så langt. Da går vi videre til neste replikant, som er representanten Irene Lange Nordahl. Lange Nordahl, vær så god. President, Høyre har fremmet sin egen landbruksmelding, og vi har lest den med interesse. I Høyres melding så står det at lønnsomhet må prioriteres som landbrukspolitikkens mål nummer 1. Spørsmålet er hvordan Høyre definerer lønnsomhet. Er det da bedriftsøkonomiske eller samfunnsøkonomiske lønnsomhetsbegrepet som Høyre legger til grunn for sin målsetting?
Hva da med familiebruket lengst oppe i Gudbrandsdalen og gårdene langs kysten av Troms? Vil de noensinne bli lønnsomme etter Høyre sin vurdering? Flåten, vær så god. Takk, president. Lønnsomhet vurderer vi både samfunnsøkonomisk og personlig økonomisk. Mitt inntrykk fra å ha reist rundt i landet og deltatt i landbruksdebatter er at fra næringen så er det først og fremst snakk om hvordan det virker for den enkelte, what's in it for me. Og det er helt naturlig, for hvis det blir en lønnsomhet for det enkelte bruk, for den enkelte bonde, så vil det også bli samfunnsøkonomisk lønnsomt. Og det er ikke riktig at våre alternativer og vår alternative melding er noen nedbygging av distriktslandbruket, slik representanten insinuerer. Det har ikke vi sagt et eneste ord om. Vi har bare sagt at man skal se på strukturer og tilskuddsordninger. De som sier at dette går ut over distriktslandbruket, det er posisjonen, og det er deres egen påstand.